Med mitt kjennskap til trøndere, og du har jo, så vet jeg at dere også er tilhengere av litt vovede historier. Jeg har ikke vært nok til dem nå. Ja, du vil ha en som er lite grann nede du kaller på kanten? Ja. Ja, all right. Vi får jo... Det er din ord. Ja, nå, det var et ektepar, skjønner du, som levde i harmoni på alle mulige vis, men kona, hun plages med huggupine. Det kom sånn plutselig anfall. Hun ble helt og visste ikke hva skulle gjøre til seg. Men så kom det en ny doktor til Røros. Han har vært både i India, og han har vært i Kina. Han kunne akupunktur, han kunne sugere. Og da sa gubben at du må gå til nydoktoren. Nei, han kan ikke hjelpe meg lell. Ja, men gå nå, så skal vi se da. Hun fikk time og kom at ganske slukkøret. Nei, det var bare noe tull. Ja, hva han sa? Ja, han sa det at når jeg kjente den der huggepina kom, så skulle jeg sette meg på kjøkkenbordet. Og så gnu tinningen. Og så skulle jeg si åt meg selv, du har inga huggepine, du har inga huggepine, du har inga huggepine. Så du vet, det er bare tull. Ja, det var gubben enig i også. Han gikk ut og skulle hugge ved. Kjæringa satt på vaffelhjernet og skulle steke litt av vafle. Vaffelhjernet har ikke vært det varmt, for han kjente huggepina, kom sigeren. Og desperat rente jeg på kjøkkenbordet. Du har inga huggepine, du har inga huggepine, du har inga huggepine. Og det var borte. De drakk kaffe og åt vafler og var enige begge to at det var jo bare en engangshistorie det da. Men det viste seg at hver gang huggepina kom, så fungerte det. Hun rente på kjøkkenbordet. Du har inga huggepine, du har inga huggepine, du har inga huggepine. Så gled jeg vårt. Tida gikk. Det rekteskapet her har jo vært lykkelig i alle år, men nå begynte det å skrangle. For mannen ble det vi kaller for impotent. Sørgelig kapittel, egentlig. Og det her leder meg av begge to. Så da var det kjæringa som sa at du må prøve nydoktoren du også. Å nei, du vet, han kan ikke hjelpe noe for det her, det tror jeg alle. Ja, men gå og lær den nydoktoren nå. Det gjorde han. Og allerede etter første prøve, skjønner du, det var rene bryllupsnatter de opplevde. Og slik var det. Hver gang de skulle kose seg, så fungerte det der. Men han gikk inn på badet først. Og så spurte han da, hvorfor går du på badet først da? Jeg steller meg litt, så det. Men en kveld da, de var bestemt en lørdagskveld, at nå skal de ha kos. Da for han inn på badet, og så krøp kjæringa etter, og så gynte han i nykkelhålet. Og der står gubben inn på badet, og så strøk likkaren. Det er kjæringa di, det er kjæringa di.